Og velkommen til denne sendingen fra studio hos Litteraturhuset i Fredrikstad. Mitt navn er Live Skullerud. Jeg er en frilans dansekunstner fra Fredrikstad. Og med meg har jeg Lene Diserud, som er forfatter og rosenterapeut. Vi skal snakke litt om berøring. Og berøring er en nødvendig og iboende del av menneskets liv. Fra vi fødes til vi dør, så berører vi hverandre, oss selv og våre omgivelser. Det er kanskje ikke noe vi snakker om vanligvis så mye, men den våren her har temaet krøpet inn i både den offentlige samtalen og i de private samtalene i mye større grad enn før. Og vi har måttet forholde oss til berøring på nye og annerledes måter. Som dansekunstner har jeg vært opptatt av berøring lenge. Jeg har vært opptatt av å bruke dansen som et verktøy for å formidle noe om berøringens verdi. Å jobbe fysisk med det har vært en umulighet siden 12. mars. Men det betyr ikke at behovet for å snakke om og sette fokus på tema berøring har blitt noe mindre. Og det er derfor jeg sitter her i dag med Lene. Og det er ikke noen tilfeldighet at jeg har invitert akkurat deg med meg hit i dag for å snakke litt om berøring. Kan ikke du fortelle meg litt om din bakgrunn, hva du jobber med? Ja, jeg har skrevet en fagbok da, om berøring, og så har jeg flere forskjellige kroppsbehandlingsmetoder som har i min verktøykasse. Jeg er rosenterapeut, jeg jobber med taktil simulering, og jeg hadde også noen spedbarnsmassasjekurs. Og så ble min vei inn faktisk mot helsevesenet, og jobbet mye i eldreomsorgen. Jeg har også jobbet på et smertemedisinsk institutt med behandling av pasienter som har veldig sammensatte smerter. Og jeg har også fått være frivillig og gi kroppsbehandlinger basert på berøring til alvorlig syke og døende. Så det har vært mange veier inn. Og så har jeg de siste årene egentlig kanskje undervist mest helsepersonell i bruk av berøring i forhold til miljøbehandling, da, som ikke medikamentelt tiltak. Jeg synes det er så spennende. Det som er så spennende med å møte deg her nå, er jo at jeg kan møte tema berøring fra et annet fagfelt, eller vi kan møtes som to ulike fagfelt. Og i de neste 30-40 minuttene så skal jeg få lov til å grave litt i hjernen din. Men vi skal også se på litt dans. Vi skal se to dansefilmer. Men først. Nå er det jo sånn at vi møttes for første gang i dag. Ja. Og vanligvis så ville vi tatt hverandre i hånda. Ja. Eller vi ville ha kanskje til og med gitt hverandre en klem. Vi har jo snakket litt sammen, møtt hverandre på Zoom. Men nå kan vi ikke ta på hverandre. Hva tenker du det gjør med oss? At vi ikke har tilgang på berøring? Jeg tenker hvor lenge dette kommer til å holde på. Det er litt spennende for å se hvor mye det gjør med oss. I starten så var det sånn, tålte vi det kanskje greit. Og mange er jo blitt ganske vant til å holde kontakten med hverandre digitalt. På mange måter. Men nå som det har tatt litt tid, så merker jeg at til og med helt friske, vanlige mennesker altså, begynner å snakke om at de savner berøringen. Og det synes jeg er veldig spennende. Vi snakket om det i dag. Dette er helt forferdelig. Her skal vi snakke om dette temaet, og vi får ikke engang lov å ha den nærheten, eller opprette kontakt via det fysiske. Og i forrige uke var hun en venninne med for første gang på kjempelenge, ikke sant? Og hun bare, ja, hvis jeg ikke snart får en klem nå, så folk begynner nesten å bli litt sånn ampre, kan jeg merke. Og det er jo liksom, nå har vi frarøvet muligheten på en måte. Men til hverdags så tenker vi kanskje ikke over det, hvis det går litt tid. Så det er liksom, det er noe i endring her, og jeg er spent på hva det gjør med oss over tid. Og det kan jo være bekymringsfullt når vi vet hvor grunnleggende berøring er da, for vår helse. For å oppleve oss som den vi er. Ha det bra. Bli bekreftet. Også opprette tillit til andre mennesker. Kjenne oss trygge. Det er ganske mange basale, grunnleggende behov som berøringen skal fylle. Og så er vi satt i en situasjon hvor vi selvfølgelig har gode grunner må avstå fra det. Men da blir det kanskje veldig tydelig for oss også hvor mye det har å si. Og de små ting, det er jo ikke mye ofte kanskje jeg snakker om, men det er bare det lille. Ja, fordi nå
så har jo på en måte, nå kjenner alle på det. Ja. Litt alle har møttes mm. nå med det her at vi ikke kan ta på alle vi er vant til å ta på, og derfor også kanskje legge merke til hvem og hvor mye vi tar på hverandre. Mm. Men for noen så blir jo isoleringen ganske ekstrem. Mange som ikke har tilgang på berøring fra før. Ja. Ja. Hva skjer med oss når vi på en måte ikke får berøring overhovedet? Tror du? Da tror jeg man kan føle seg ganske isolert. Altså enda mer isolert. Og i ytterste konsekvens så går det utover ens opplevelse av den man er, da. At man nesten, kanskje til slutt, ikke føler man henger sammen. og jeg har jobbet mye med eldre, som ja, noen kanskje har sagt at det kan være våre urørte. Altså de får kanskje, mange har fått lite fysisk nærhet og kontakt og sånn. Og nå gjelder det på en måte kollektivt mange flere av oss, da. Så jeg tror det er grunn til å tenke ordentlig gjennom det. Og så, når jeg jobber med dette i forhold til situasjoner eller pasienter som kan komme i berøringsmangel da, av ulike årsaker, så kan man liksom være litt bevisst på hvordan kan man fylle på når man ikke kan ta til seg eller forsyne seg. Og selv så hadde jeg bestilt meg liksom, en skikkelig bra massasjetime. Det var den beste terapeuten jeg vet om, og jeg hadde gledet meg så. Og det var liksom en uke etter at korona slo inn. Da tenkte jeg, altså jeg ble sånn satt ut av det. Så nå har jeg fått boket den timen om igjen. Så enten man er frisk og har sine vaner med å forsyne seg av ting, eller man kanskje ikke har så mye tilgang til vanlig og må avstå mer fra det nå, så tenker jeg det er gode grunner til å være oppmerksom og se hva man kan gjøre i stedet. Ja. Ja. Det er jo ofte sånn at man tenker, når man snakker om berøring, at man tenker på relasjoner mellom nære mennesker, eller at det skjer i det private. Men nå som berøring har blitt en større del av den offentlige samtalen, så tenker jeg det er mer nærliggende å se at berøringskultur også er politisk. Og jeg lurer på om du har noen tanker. Hvordan former berøringskulturen vår samfunnet? Hva betyr det for samfunnet som helhet at vi har eller ikke har tilgang på berøring? Altså, det finnes jo noen litt eldre studier som så på hvordan ja, forskjellige samværsformer i familier preget en hel kultur. Og man så hvordan, altså der foreldre bar barna tett på kroppen, at det var veldig mye samvær, nærhet. Der var menneskene ganske fredfulle. Dette var på Ny-Guinea, på 30-tallet var det vel. Mens en annen stamme, en annen delkultur, så var det helt annet. Altså man bar barna sine i kurver og kanskje noen ganger skremmende litt det vi gjør med barnevogner og sånt, uten å sammenligne det. Da. Og det var helt annen grad av vold i det samfunnet. Så det har noe å si hvordan man har det sammen i kjernefamilier eller i nære relasjoner. Og at vi preges av det livet igjennom. Det skapes jo minner i kroppen som vi tar med oss. Så jeg tenker sånn, får man gode berøringsopplevelser, mye nærhet, naturlig samvær, ja, så tar man også det videre i neste generasjon. Så det er klart at det er de gode opplevelsene, de overlever ja, slektsledd, da, kan man kanskje si. Så det er all grunn til å være oppmerksom på det. Og jeg husker jeg hadde spedbarnsmassasjekurs, og da var det en deltaker fra Russland, og hun hadde fått spedbarnsmassasje av sin far da hun vokste opp, og nå gikk hun på kurs, for nå vil hun gi det videre. Så det er en sånn fin ting da, at omsorg lever videre. Ja. Ja, og hvordan, det er jo fortsatt på en måte inni hver familie. Men jeg tenker at det, ja, som du sa, det preger jo samfunnet som helhet da. Hvis vi har sunnere, tryggere mennesker i samfunnet. Og det påvirker jo vår robusthet som mennesker. Jeg tenker det kan forebygge kanskje psykiske lidelser. Når vi blir syke og omsorgstrengende, så vet vi kanskje også hvor vi kan gå for å søke støtte. Det er på mange plan at det å ha opplevd nærhet gjennom fysisk berøring har verdi, da. Ja. Når man hører det, så får jeg så lyst til å... Jeg får så behov for å gjøre noe aktivt for å liksom skape større, mer informasjon, gi lettere tilgjengelighet for informasjon og opplevelser av positiv berøring i samfunnet. Men det er jo ikke en så veldig passende tid
nå og skulle oppfordre folk til å ta mer på hverandre. Nei, men jeg synes nå skal vi etter hvert se noen filmer da, men jeg synes jo du gjør et godt bidrag der da. Fordi det kan også vekke, jeg tenker ok, nå vekkes lengselen etter berøring. Kanskje kan vi ikke tilfredsstille den med en gang, men kanskje kan det minne oss på hva vi nå går glipp av, og som er så viktig for oss, sånn at vi er mer oppmerksom på det når vi har muligheten til det senere. Ja. En vakker dag. Ja, ja. Det håper jeg. Ja. Og så er det jo mange familier, så har man jo lov innenfor familien, så jeg tenker det er også en anledning nå til å bruke den til å nære hverandre. For ikke å snakke om husdyr, som har fått veldig mye oppmerksomhet fra sine eiere, og som kanskje ikke har lyst til å gi slipp på det. Ja, ja. Det er sant. Jeg har lyst til å gå litt videre med litt samme utgangspunkt, for vi kan kanskje ikke ta så mye mer på hverandre i samfunnet, men vi kan ta på oss selv. Og er det på tide kanskje å oppfordre mer til det? Er det liksom noe man kan gjøre? Hva tenker du om det? Ja, det synes jeg man skal kunne ha et aktivt og bevisst forhold til det. Og mennesket er jo grunnleggende et flokkdyr. Og så nå er vi på en måte litt avsondret fra flokken. Mange lever nå mer isolert enn noensinne. Men til vanlig også, så er det jo for eksempel i Oslo veldig mange enpersonshusholdninger. Jeg tenker, hvordan løser man det? For noen tror jeg det å for eksempel ha gått til frisøren har vært en sånn mulighet også til berøringskontakt. Det vet vi. Nå var frisøren også stengt. Det var ikke bare ettervekster og sånn som var problemet da, kanskje. Men den muligheten til en fysisk kontakt også. Så hva kan man gjøre på egen hånd da? Da tenker jeg også på den gamle indiske tradisjonen, den ayurvediske medisinen. Der inngår faktisk selvmassasje som en del av det daglige ritualet. Og det er såre enkelt på en måte. Man tar en veldig god vegetabilsk olje, og så smører man inn huden sin mer eller mindre systematisk. Og bare det å gjøre det, er jo en måte å bekrefte sin egen kropp, sin egen eksistens, og gi selvomsorg. Det kan være veldig verdifullt. Så tror jeg opplevelsen av å få en sånn massasje kanskje er annerledes da, enn at noen gir en det, hvis man liker det. Men for huden som sanseorgan, og det å gi den impulsen, som jo også er en næring faktisk til hjernen vår, da, indirekte, det er ganske viktig for å oppleve seg som en person. Ja, den muligheten har vi. Ja, jeg tror vi har vært mye opptatt av å jobbe med berøring mellom mennesker i mitt skapende arbeid. Og når smitteverntiltakene kom i mars i år, så begynte jeg å tenke, hvordan kan jeg som danser utforske tema berøring i et soloformat, alene med min egen kropp? Det er spennende. Og så tok jeg kontakt med en bassist som heter Rodrigo Viragra, og videokunstner Sven Olav Solberg. Og vi har sammen skapt denne lille kortfilmen, som vi snart skal se, som heter Berørelser. Den kommer nå. Thank you.
Ja, jeg blir jo litt nysgjerrig på om du får noen tanker, hva er det du vekker i deg å se dette? Først må jeg si at jeg er veldig glad for at du har tatt dette temaet inn i dansen og trekker oss inn i det. Noe av det første jeg tenkte var sånn, oi, det er jo spennende. Her liksom vekker du på en måte kroppen din til livet, og jeg ser at du blir veldig opptatt av steder på kroppen, og du utforsker ulike tempo. Og det synes jeg var veldig spennende. Jeg tenker sånn, det går an å ta en liten oppdagelsesferd i sin egen kropp da. Med å berøre på, være i kontakt. Mm. Og så ble jeg plutselig veldig klar over også at du er i hvert fall i kontakt med de fysiske omgivelsene, underlaget og så videre. Men etter hvert så kjentes det litt ensomt ut også. Så jeg ble også nysgjerrig på hvordan det var å gjøre det. Men i hvert fall, fordi berøring er, det er noe dialogisk med berøring, som på en måte mellom mennesker da krever to parter. Mm. Det var bare deg. Mm. Ja. Jeg synes også at det blir ensomt. Jeg er veldig glad i den fysiske kontakten med menneskene rundt meg. Veldig fysisk menneske. Men jeg synes det var morsomt det du sa med oppdagelsesferd. Oppdagelsesferd. Fordi det er jo det også som jeg synes er spennende med dansen. Da. At det gir en mulighet til å leke med kroppen. Mm. Og noe av det første jeg oppdaget når jeg begynte å jobbe med berøring på egen hånd, var at det er veldig vanskelig å snakke om. Egentlig å si, ja, jeg gjør et prosjekt hvor jeg jobber med å ta på meg selv, uten at folk får litt sånn rart blikk i øynene og lurer på hvilke seksuelle assosiasjoner på en måte det bringer. Fordi det å ta på seg selv har en litt sånn ensidig assosiasjon for de fleste. Ja. Men nettopp det der med at man kan oppdage kroppen sin på andre måter enn det. Du kan fortsatt, vi tar jo på oss selv av mange grunner. Ja. Når vi klær oss, når vi vasker oss, og kanskje det også bare kan være en lek eller en praktisk, men også en emosjonell måte å relatere til seg selv på. Jeg tenker litt på sånn mindfulness, altså man skal måtte være veldig her og nå, og det å ta på kroppen, det er jo ingenting som er så her og nå som det. Å liksom kjenne, ja, nå er jeg her til stede, det bidrar til en veldig tilstedeværelse, et nærvær med seg selv da. Så ja, det er en mulighet. Absolutt. Mm. Er det noe du, når du har hatt klienter eller pasienter og jobbet med berøringsbehandling, hender det at selvberøring er et tema? Det har ikke vært så mye verbalisert, men jeg har jobbet med noen personer som kanskje har vært ganske syke, som har hatt erfaringer i livet som har gjort at faktisk fysisk nærhet mellom mennesker har vært utfordrende. Og da kan det at jeg skal gi på en måte en behandling eller være i nærkontakt kan være for mye. Da. Og da er det jo fruktbart å finne andre veier inn til det. Man kan bruke terapihunder, eller varme bad, eller innpakninger. Saurskinn kan være veldig omsluttende og bra. Men hvor jeg også jobber med selvberøring, altså nesten sånn at jeg guider en måte å berøre seg på. Mm. Og så gjør personen det på seg selv, for å bekrefte sin egen kropp, og på en måte nære seg selv. Da. Og som en tilnærming til å bli komfortabel med berøring også. Ja. Ja. Mm. Veldig spennende. Skal vi se. Jeg tror vi skal hoppe litt videre. For noe av det som har opptatt meg mye i det siste, og egentlig spesielt etter at jeg fikk kontakt med deg, og vi har hatt noen møter på Zoom og fått snakket litt om berøring, så har jeg blitt... Jeg synes det er veldig spennende det her med at man kan se på berøring med ulike blikk. Og du jobber jo med på en måte to litt sånn kontrasterende blikk egentlig på berøring. På den ene siden som alternativ behandling, og på den andre siden veldig litt sånn vitenskapelig inngang. Kan du si litt om hvordan den reisen skjedde, hvordan du balanserer? Ja, altså det å ta på, være fysisk nær, tenk, det er jo noe vi mennesker
gjør. Det så enkelt som det. Vi gjør det, og jeg tenker at vi på en måte kan det, mer eller mindre ut fra hva vi har erfart opp gjennom livet selv. Men så ble jeg veldig interessert i dette med kroppsbehandlinger, og tok både utdanning og kurs i det. Og erfarte jo selv veldig stor grad at det var mye spesielt som skjedde. At forløste mye hos meg, at det var gjenoppbyggende, og så videre. Og jeg har erfart jo mange andre kursdeltakere også som sier at det er magisk. Og, ja, og noen av disse retningene har kanskje vært mer mot det alternative. Og, så, og veldig praksisbasert. Mm. Så ved å trene og øve og gjøre, så lærer man og erfarer. Og så er det på en måte det som blir inngangen til kunnskapen. Og det på en måte holder på en måte. Men så var jeg veldig nysgjerrig på, ja, men ok, det er så magisk, men er det egentlig det, eller er det fordi vi er natur? Er det ikke fysiologien vår da, som er skapt? Vi er jo skapt sånn, og vi gjør dette. Og så jeg ble sånn veldig opptatt av å utforske det. Så ikke for å ta bort magien. For jeg synes det stadigvæk er minst like magisk at vi er så fantastisk skapt. Mm. At vi med bare hender kan trygge hverandre, lindre. Også ganske alvorlige smerter ved vårt nærvær, det synes jeg er helt fantastisk, og hadde veldig behov for å uttrykke det i språk da. Mm. Og egentlig argumentere skikkelig hardt for det. Sånn at de som jobber med kanskje veldig syke mennesker også, skjønner verdien av det. At det får en plass, at det blir tatt i bruk, og kommer til nytte. For det er jo... Ja, det må vi på en måte bare ta inn over oss, at selv om medisinen har kommet veldig langt, så må vi ikke tape det andre på veien. Hvis vi kan ta med begge deler, så er det helt fantastisk. Og veldig kort eksempel på det, det er sånn, når premature barn i vår vestlige verden blir født, så var det jo en stund hvor de på en måte var overlatt mest til medisinsk behandling, mens det, denne kangaroo-metoden, hvor de også får maks tid sammen med foreldrene, det viser seg jo da, når man har gjort gode studier på dette, at ja, da kan de faktisk dra hjem fra sykehuset kanskje 5 døgn før. Mm. Og det er mye tid i et barns og foreldres liv da, i familielivet. Og det er også sparte ressurser for samfunnet vårt hvis vi drar den helt dit. Mm. Så det er, ja, det synes jeg er viktig å formidle. Og også anerkjenne, for jeg opplever mange helsepersonell har gode erfaringer med hvor viktig berøring er. Men de har kanskje ikke hatt argumenter til å kunne sette av litt tid til det. Ja, ja. Jeg synes jo noe av det som er så spennende og fascinerende med berøring, er nettopp at det er både vitenskapelig og på en måte menneskelig. Altså at man på en måte snakker om det som alternativt, eller, fordi kanskje man ikke har så gode studier på det. Det oppleves som en ting som kanskje det er vanskelig å skrive noe rasjonelt om, fordi det handler så mye om den kroppslige opplevelsen. Mm. Men samtidig så finnes det jo mye vitenskap i dag, mer og mer, om hvordan det, hva berøring er, sånn i, på et nerveplan, på fysiologien. Men det er så spennende at det er begge deler samtidig, egentlig, så mye. Ja. Altså, det kan ikke, du kan ikke si det enten eller. Nei, for meg så er det helt naturlig. Og så finnes det mange forklaringsmekanismer. Eller og det er ikke, alt er ikke utforsket her, så det er mye som står igjen. Og det er veldig fint at det gjøres stadig flere studier. Mm. Men det er komplekst å studere på berøring. Det er så mye involvert. En ting er liksom sansimpulser og hvordan dette bearbeides i kroppen, men det er så kontekstuelt. Da. Hvordan vi opplever berøring kommer an på så mye. Det kommer an på hvordan tilstanden ellers er i kroppen min i dag. Kanskje hva jeg har opplevd siden i går. Hvem du er. Om vi har møttes før. Det er så mange ting som spiller inn på hvordan vi opplever det. Så det er, ja, det er møysommelig forskning som skal til. Ja, ja, absolutt. Jeg synes jo også vi har snakket om det her med et vitenskapelig blikk, satt litt opp imot et litt mer sånn menneskelig eller naturlig eller
alternativt blick. Mm. Men jeg føler jo også at jeg begynte å tenke hvilket blikk er det som tilhører dansen, da? Eller hvordan, fordi jeg jobber mye med berøring gjennom dans, når vi, og særlig gjennom det som heter kontaktimprovisasjon, som er en danseform hvor, som handler om at man deler vekt, manipulerer hverandre, tar på hverandre. Det høres veldig spennende ut. Det er veldig spennende. Ja. Absolutt. Og på en måte så er det veldig konkret. Ja. Det er utrolig fysisk. Det er liksom det jeg har følt at det har vært en fysisk inngang, veldig konkret. Men så begynte jeg å tenke hva det er jo også, det introduserer kanskje også et poetisk blikk, det med dansen. Og det gjør kanskje det å snakke om berøring enda mer komplekst. Eller kanskje det gjør det tydeligere? Jeg vet ikke. Ja, jeg føler, nå har jeg bare sett de tingene du har lagd da. Eller ikke bare, jeg har sett de. Det kan jo være med å understreke noe, kanskje. Berøringens plass, eller, eller savn av berøring, lengsel. Og jeg tror når vi ser andre berøre, eller måtte avstå fra berøring, eller at man nærmer seg, eller man går glipp av, eller altså, det vekker mye i oss, og det tror jeg kan være med å bevisstgjøre oss, det er på en god måte. Så det er noe vakkert over det, og det kan også være, det kanskje kan utløse handlinger også, i den forstand at folk tenker, vet du hva, dette må vi ta vare på. Nei, man skal ikke bare være seg, man skal kanskje kunne inngå et fellesskap, eller og så kan det kanskje være for noen sort, fordi man har erfaringer som tilsier at dette ikke er trygt, eller, altså det kan jo vekke veldig mye, men jeg ble veldig glad når jeg hørte at du skulle ta det berøringen inn i dansen, for jeg tenkte det er, det måtte abstrahere det, samtidig som det konkretiserer det. Så det var veldig interessant. Ja. Ja. Og ja, for jeg tror mitt håp også er jo litt at dansen har jo den evnen at man speiler mennesker litt, at man engasjerer kinestetisk empati, som vil si at absolutt. Vi forstår jo hverandre ganske intuitivt som mennesker, og at dansen på den måte kan skape en slags kroppslig opplevelse av berøringen, selv om du ikke tar del i den. Absolutt. Og er det noe vi trenger nå, vet du, så er det det. Ja. Og aller helst så skulle jeg jo selvfølgelig ønske at vi kunne gjøre dans fysisk i rommet, og møte et publikum. Ja. Men jeg tenkte å vise en liten promovideo fra en arbeidsvisning som jeg satte opp med tre andre dansere i desember. Fra forestillingsprosjektet Beretninger om berøring. Mm. Thank you.
Ja, jeg kan jo egentlig begynne med igjen nysgjerrigheten min på om du har noen tanker som dukker opp når du ser det her? Ja, det var jo i kontrast til den første da, hvor det var bare deg, så var det jo deilig å se at det er så mye kontakt. Og det var veldig sånn lekfullt, synes jeg, men også veldig... det syns karakteriserte det veldig var på en måte at det var så samstemt. Så selv om det var lekfullt og sånn, så var det på en måte harmonisk på sin måte. Og samtidig så var det noen steder som tenkte, å, der skulle jeg ønske, å, at man får lov og lyst til å lene seg inn i filmen nesten da. Mm. Ja, nei, veldig spennende. Mm. Spennende. Ja, jeg har jo tenkt på, når vi spesielt i den filmen her, spesielt i starten, så er vi jo utrolig tett opp i hverandre. Ja. Og vi er også ganske voldsomme med hverandre noen steder. Sånn, det er ganske mye berøring. Den konteksten som vi skaper når vi jobber med berøring gjennom dans, er jo et veldig sånn trygt rom som vi har, som vi deler, hvor vi tar på hverandre fordi vi har en enighet om hvordan vi kan ta på hverandre, som egentlig er ganske fjern fra hvordan vi tar på hverandre i samfunnet. Veldig mye av det som vi gjør og som vi så i den videoen. Og det gjør at jeg tenker at for meg da, så er det blir en forskjell på privat berøring og profesjonell berøring. Og jeg lurer på om du også har, om du kjenner på den forskjellen i ditt arbeid. Ja, det jeg hører du sier, altså at dere har måttet ramme inn den sekvensen når dere holder på. Om det er en intensjon dere har for hva som skal skje, eller, for dette er jo ikke koreografert, dette er jo mer det er jo improvisert. Og når jeg har jobbet med berøringsbehandling, så er det jo veldig viktig at det også på en måte rammes inn. For det skal jo være trygt, og det skal kunne være... Altså for å kunne ta imot, for at kroppen skal kunne slappe av, og holdt på å si nyte godt av det, så er det, for noen så tar det veldig kort tid, eller det er lite som skal til, mens for andre så krever det mye trygghet å kunne slappe av og ta imot. Så da kan det være alt fra at man jobber med, ikke sant, samme sted, samme lokasjon, samme håndkler, for den saks skyld, altså at det lages noen rutiner, og også samme start og slutt kanskje på den behandlingen, sånn at det kjennes forutsigbart for den som skal ta imot det. Og også verbalisere. Nå har jeg også jobbet med personer som ikke har språk intakt, så da må man i hvert fall jobbe med fysiske rammer og signaler som gjør at personen forstår hva, så langt det er som mulig, forstår hva som skal skje. Ja. Men det er jo også litt sånn at du kan ikke fri berøringen fra det emosjonelle aspektet. Det er veldig vanskelig når man møtes menneske til menneske, uansett om det er i en profesjonell eller mer formell setting. Absolutt. Å fri seg fra at det er et menneske du møter, og at det sendes... Og det er det også gjort studier på, da, hvordan en mottaker kan sanse og sense hvilke følelser den andre prøver å overføre til en gjennom berøringskontakten. Og det sier jo ganske mye om at skal man være en som for eksempel gir en behandling, så må man på en måte være på plass i seg selv og også kjenne seg trygg for å kunne dele. Ja, det er viktig. Ja, og det er jo også en ting, hvilke roller er det man går inn i berøringen med? Fordi i kontaktimprovisasjon for eksempel, eller i dansen, så har man en veldig likestilt rolle. Mens i et behandlingsforløp, så er det jo på en måte ganske avgrenset. Det er en mottaker og en giver. På en måte, hvordan opplever du det? Eller hvordan man må jo kunne være personlig til stede. Eller så blir den andre føle seg tingliggjort. Det er jo helt forferdelig. Det er ingenting som er verre enn det. Hvis dette måtte er bare noe som skal gjøres, så er man ferdig med det. Det vil jo nesten være, det er å gå over streken andre veien. Så man må på en måte, men så skal man passe på å ikke bli privat. Så det er jo veldig å være fintfølende, derfor det kreves mye praksis.
trening for å være godt til stede, sånn at den andre føler seg møtt, hørt og sett. Og at man blir god på å ta imot signaler fra den andre, også når man skal avstå fra det. For det er jo ikke alltid det er tida for det. Så må man også vite når er det man ikke skal gå inn i det, og avgrense seg fra det. Mm. Sånn at det blir en positiv opplevelse. Ja. Mm. Vi har snakket litt om språk for berøring. Ja. Det har allerede vært litt oppe i samtalen. Både hvordan vi kommuniserer gjennom berøring, mm. men også litt hvordan vi kan snakke om berøring. Mm. Og jeg synes det er veldig spennende, fordi berøring er jo ofte den formen for kommunikasjon vi tyr til mm. når språket ikke er nok, ja. Eller vi ser på det som den ordløse kommunikasjonen. Ja. Noe som er litt sånn til felles med dansen også, faktisk. Mm. Men nå, som du nevnte i sted, så har vi jo snakket mer om berøring mm. enn vanlig. Ja, jeg synes det. I samfunnet. Ja. Ja, du har også snakket litt om, eller tidligere nevnt, at du ønsket å gi et språk for berøring til studenter og helsepersonell mm. gjennom jobben din, da. Eller at det var et ønske. Ja. Kan du si litt om hva du legger i det? Ja, altså jeg har prøvd å sette berøringen inn i en sammenheng, sånn at og da må jeg kanskje sammenligne med noe annet, for at man skal skjønne også betydningen av det, eller hva man også kan bruke det til, da. Så når jeg jobber med det i forhold til å undervise om å bruke det i miljøbehandling, så prøver jeg å sammenligne for eksempel med musikkterapi, da. Så er det en sansestimulering det også. Men det er som at berøringen er så enkelt på en måte, og så kanskje så naturlig. Så det er også vanskelig å tenke seg at man skal være så systematisk på det, og hva er vitsen med det? Så jeg på en måte prøvde å språkliggjøre det i den forstand at man skjønner at det kan brukes systematisk, at det kan inngå faktisk i et behandlingsforløp, da. Og at fravær av det, eller mangel på for eksempel sansestimuli ved berøring, gjør at man opplever smerte mer enn man ellers trenger. Og så pleier jeg å si sånn veldig enkelt at ja, men det er vel ikke sånn at pasientene ikke får medisiner en dag, eller sånn. Og fysisk aktivitet skal man få, og man skal passe på at pasienten sover godt. Jeg jobber mye med eldre, da, sykehjemsbeboere. Og da, det er liksom største selvfølge. Men hva med berøringen? Og vi vet at det er så grunnleggende i starten av livet. Og det er vesentlig hele livet. Hva skjer også på slutten av livet? Så at prøve å anerkjenne betydningen av det, og prøve å legge til rette for at man kan argumentere for å ta det i bruk. Mm. Den type språkliggjøring har jeg prøvd på. Ja. Ja. Det er så spennende. Og også fordi det har jo vært på en måte ganske spesifikt inn mot helsepersonell, mm. mot helsevesenet. Mm. Men jeg tenker jo at det er kanskje noe vi alle egentlig trenger, da, den språkliggjøringen, og som kanskje kommer nå, nå som vi nettopp ikke får være i berøring. Ja. Så kanskje vi blir mer bevisst på hvor viktig berøringen er. Jeg tror vi blir prøvd på at vi kan kjenne at det behovet har jeg faktisk. Det er ikke bare behov for mat og drikke og søvn og trening og sånn. Det er også den mellommenneskelige kontakten. Mm. Ja. Helt til sist så har jeg lyst til å spørre deg, hvordan startet interessen for berøring? Ja, det går kanskje langt tilbake. Jeg tenker kanskje jeg har noen veldig sånn tidlige barndomsminner, og jeg husker at jeg ville at moren min skulle klø meg på ryggen og sånn, og broren min og meg, vi masserte hverandre liksom 5 minutter av gangen og sånn, derfor det skulle være helt likt og sånn. Men mer over til at jeg også hadde lyst til å bruke hendene mine, og lurte på hva skulle jeg med de. Og så gikk jeg forskjellige kurs og utdanninger. Så det har vært en sånn, ja, diverse vei inn, da. Men det har på en måte blitt viktig for meg å formidle videre betydningen av det. Så derfor så har det vippet mer over til undervisning enn kanskje faktisk praksis nå de siste årene, da. Men det har vært fruktbart, synes jeg, å få lov å dele den kompetansen og oppleve at andre også tar det imot, og se at det avstedkommer ting ute i samfunnet, da. Mm. At faktisk beboere kan få det bedre. At også de som jobber med dette har kanskje et språk, da, for å ta det videre. Ja. Ja.
og oppleve at det har blitt tatt godt imot, synes jeg. Ja. Ja, så bra. Ja, det jo en helt, eller jeg jo bare så enig og en beundrer på en måte av det arbeidet du har gjort med å ville formidle og ville synliggjøre den betydningen. Når det sagt, så det veldig merkelig å sitte og skrive så mye om berøring. Å sitte helt alene og gjøre det, samme som du danser alene, det liksom, det virker veldig absurd da. Ja. Når egentlig det virkelige berøringen skjer jo der ute liksom, i kontakten med andre. Ja. Ja. Så vi får se om vi får til det inn. Ja, men det jo kanskje også det at vi må ty til, hvilke midler vi må ty til for å også komme fram da, med det budskapet at det kanskje et behov for nettopp å språkliggjøre, ja. For å kunne skrive om det, for å kunne balansere den rasjonelle siden med absolutt. Det menneskelige. Ja. Mm. Ja. Jeg kunne snakket om berøring veldig mye lenger, men det her blir slutten på denne sendingen. Så da gjenstår det egentlig bare å takke for oss, og takke Danskunst i Østfold for støtte til prosjektet, og til Litteraturhuset i Fredrikstad for studiotid.